Gratulerer med dagen, ordfører. Tusen takk for det. Fortell veien fram dit vi i dag. Det har vært mye arbeid. Det har startet i 2016-17 i stand, og var jo bestemt at Løken skulle legges ned. Nibio på Løken skulle legge ned virksomheten sin. Nå er det gått mange runder, mange samarbeidspartnere har vært involvert. Vi har hatt et kjempesamarbeid med Norges Vel hele veien, som har vært med å drage dette lasset og fram til stiftinget, og i dag med offisiell løfting. Så det har vært en veldig bra det samarbeidet der, og i tillegg har vi draget inn både Norsk Landbruksrådgivning, Fjellnettverket, Faglaget, Seterkultur, Storsteigen. Så det har vært mange med på dette laget og fått til dette at vi nå kan realisere Nasjonalt senter for fjellandbruk. Du har fått litt tid med ministeren alene. Har du fått noe mer lovnader om penger til drift fremover? Ja, det jeg tror nok hun kommer til å jobbe for det, så det er jeg ganske trygg på. Så er det jo slik at regjeringen er mindretallsregjering, og da må de jobbe i Stortinget for å få gjennomslag for det. Men jeg håper og tror at dette, når det setter i gang nå, at vi skal få penger til denne satsingen også i året fremover.